Det finnes intet øyeblikk i kirkens liturgiske liv som rikere velsignet enn det vi nå feirer. Kristus, som vi har fulgt på hans vei til Jerusalem, som har talt til oss om Gud, om oppstandelsen og det evige liv, på måter apostlene og vi ikke kan forstå av oss selv, er oppstanden i verdens natt. Budskapet om Kristi oppstandelse kaller på tro og vekker tro. Det kan bare mottas i tro og i god vilje. Evangeliet gjengir mirakler og oppvekkelse. Mange avviste disse som irrelevante eller sågar djevelens verk. Men det bringer ikke liv eller håp. De to ord som er viktigst for oss som er samlet her for å feire oppstandelsen. De disipler som forlot ham, eller sågar fornektet ham langfredag, som var trege til å tro på oppstandelsen, ble gitt den tro de selv ikke hadde. Det å få troen i gave er imidlertid ikke forbeholdt dem. Han vil gi den til oss alle. Vi vet det begynte i dåpen, som vi særlig festlig minnes og stadfester i dag. Og han har gitt oss det vi trenger for å tro, gang på gang, men på sitt vis. Innebærer at vi kan ta feil som enkeltpersoner og fellesskap, men i den hellige ånd kaller Gud oss tilbake. For den oppstandende sier, frykt ikke, gå og si til mine brødre at de skal dra til Galilea, der skal de få se meg. Det samme budskap gjelder oss. Vi skal kaste vår frykt av, og vi skal gå i den retning Herren sier for å se ham. For de 11 var det Galilea, for oss er det messen, bønn, fellesskapet, den åpenbaring han allerede har gitt oss. La oss med glede motta dette budskapet. Herren er kommet til oss, og Herren skal føre oss frem gjennom vårt liv, slik at vi en gang kan oppstå på det vis og på den tid han bestemmer for oss.